Ja. Vi er ute 7. april 2011 for å dokumentere at vårløsningen er begynt. I fjor så begynte den på 11. april. Det er litt sanding. Det er nok godt over 1 meter med snøen igjen enda, men det tiner veldig mye det siste. Du ser på verandaen min, så er det altså nesten ikke noe igjen. For en uke siden så var det helt opp til rekkverket. Altså, det er over 1 meter som er blitt borte på litt over en uke. Her er vogna til Solveig. Som dere ser så begynner vinduet, storvinduet på langsiden kommer frem. Mye av den snøen er egentlig snø som kommer fra tak. Grunnen til at ting går så tregt med snømeldingen, er at det er så jævlig kompakt, den snø som er her. Det er så enormt mye snø som kommer i vinter og bare pakkes og pakkes.